Nei. Hei. Så deg ikke med i gang. Lurer på hvordan jeg får tida til å gå. Jeg sitter her med 2 dager fra studio i konserthuset, og så vet jeg at jeg jobber med filmen. Og når vi er ferdig med denne krisen, så håper jeg at det låter litt mer sånn som dette. We are the world.